Lagene har møtt hverandre tre ganger tidligere i serien, der de har vunnet en kamp hver, mens den tredje endte uavgjort. I kveld var det stjernen her i de røde overdelene som åpnet klart best. Her har det spilt i 3,5 minutt. Tristan Syr, nummer 10, storskåreren. Hans Edlund, Tristan Syr foran Jarl Eriksen, og pøkken går i mål. Mange mente at Tristan Syr sparket inn det første målet etter 3,48. Vi skal se på repetisjonen her. Ser altså Ørjan Løvdal der, nummer 12, dempe pøkken. Jarl Eriksen har litt problemer. Og så skal vi se. Ja, det spørs om ikke det var venstre skøyta til Kristian Syr som var sist på den, men målet var i hvert fall godkjent. Det har glidt litt tungt for stjernen den siste tiden, mest på grunn av at Ørjan Løvdal fikk spilleforbud i to kamper på grunn av matchstraff. Men nå er den fryktede første rekka med Ørjan Løvdal, Kristian Syr og Hans Edlund i slag igjen. 7,5 minutter nå. Vålerenga har én mann utvist. Pucken ut til Hans Edlund på blue line. Først Kristian Syr, og så Hans Edlund. Også et kanonskudd, og det er 2-0 etter 7,44. Det er den vanlige powerplay-oppstillingen dette til stjernen, med Hans Edlund altså ute på blue line der. Får pucken fra Kristian Syr, og svensken knaller til, og det er 2-0. Vålerenga har fått fem spillere med i landslagstroppen mot Canada om 14 dager. Blant andre skal Bjørn Donald Kolsrud få en ny sjanse. Det er spilt i 9 minutter. Stjernen har nå en mann utvist, og resultatet blir et litt merkelig mål. Vi ser Roy Johansen helt i høyre bildkant der. Skyter via kortvante, og så er det Lars Bergseng som setter inn pucken og reduserer til 1-2 etter 9-0-9. Vi skal få repetisjon av den også. Det var Paul Delås Paulsen som sto i mål for stjernen i kveld. Ikke Paul Gjermundsen, som var skadet av den lyskestrekk. Se på den pucken, går altså utenfor i kortvante, og så er Lars Bergseng god og heldig og treffer pucken på tennisen. 1-2. Vålerenga var merkelig passiv i første periode i kveld. Stjernen kom ofte lett til, og da er de livsfarlige, spesielt første rekka, selvfølgelig. Vi skal se det med aksjon igjen. Her ser vi Ørjan Løvdal på venstre siden. Går igjennom, får faktisk to sjanser, og øker til 3-1 etter 14-10. Passning fra nummer 13, Hans Edlund. Her er det Ørjan. Mister først, er litt heldig, glir igjennom forsvaret. Litt passive der, som jeg sa, Vålerenga-forsvaret. Og så er det 3-1 til stjernen. Mot slutten av perioden kom Vålerenga kanskje litt mer med i kampen, samtidig som stjernen slappet litt av. Vålerenga spiller her med én mann utvist. Så er det Petter Thoresen som setter pucken mellom bena på stjernekeeper. Det er redusering til 2-3 etter 17,5 minutt. Vi skal se den også. Litt lettkjøpt mål der. Ellers spilte Paul Delås Paulsen slett ikke dårlig som erstatter for Paul Gjermundsen. Men så, snaue minutter senere, har VIF to mann utvist, og da er jo stjernen nesten nødt til å score. Her er det skudd fra Kristian Syr etter pasning fra Hans Edlund, og 4-2 til stjernen, som også var stillingen etter første periode. Vi får også den, kanonskudd fra Kristian Syr. Vålerenga fikk ny kontakt helt i begynnelsen av den andre perioden. Pucken skal droppes i stjernesonen. Espen Sjampo Knudsen ut til Bjørn Donald Kolsrud, som knaller til, og det er redusering til 3-4 etter 5 minutter av midtperioden. Men så, mot midten av andre periode, kom stjernen sterkt tilbake. Først har Vålerenga, vi så først repetisjonen, først har Vålerenga en sjanse der ved Marius Ratt, som ikke greide å score. I stedet så kontrer stjernen. Kommer der. Det er Morten Finstad, nummer 18. Til Karsten Reholt, og så er det 5-3 til stjernen etter 8,5 minutt. Får den også i repetisjon. Fin pasning der fra høyresiden, fra Morten Finstad til Karsten Reholt, som setter pucken forbi Jarl Eriksen. Og bare ett minutt senere, stjernemaskinen jobber for fullt igjen. Fredrikstad-laget har jo to mann i den nevnte landslagstroppen, Ørjan Løvdal og Morten Finstad. Og det er sistnevnte som er frempå her, etter 9,5 minutt. Morten Finstad altså, 6-3 til stjernen, pasning fra Kristian Syr. Målene kom ofte merkelig lett i denne viktige kampen. Jarl Eriksen hos Vålerenga er jo som regel ganske pålitelig, men her så vi han slapp inn en ganske lett puck fra Kristian Syr. I hvert fall var vinkelen nokså skrå, og der burde vel den godeste Jarl ha vært ute og tatt den.
men stjernen øker til 7-3. Vålinga fikk enda en gang en ny kontakt mot slutten av andre periode, da de skåret to ganger på et snaut minutt ved Bjørn Kolsrud og Espen Knudsen, slik at stillingen her i begynnelsen av siste periode 7-5 til stjernen. Men så, Morten Finstad, nummer 18, øker til 8-5 etter bare 1-15 av siste periode. En av de to stjernespillerne altså, som skal møte Kanada i midten av februar. Jeg nevnte alle de merkelige og lettkjøpte skåringene denne kampen. Se på denne her for eksempel. En enkel puck inn mot stjernemålet. Retur fra keeper på en stjerneforsvarer, og så reduserer Vålinga til 6-8 etter 4-18. Det var Petter Thoresen som skjøt fra ganske skrå vinkel. Her får vi det igjen. Enkel puck, retur, rett på en forsvarer, og så i golden. Men golden selvfølgelig godkjent. 6-8. Sist Vålinga var i stjernehallen vant de hele 8-1. Nå hadde de 8 mål baklengs, men tomålsledelse i ishockey ikke betryggende. Og stjernen slapp gjestene lengre og lengre inn på seg. Spilt i 15,5 minutt her av siste periode. Fortsatt 1 målsledelse til stjernen. Bjørn Kolsrud skyter, også via kølla til Espen Sjampo Knudsen, nummer 41 der. Og det redusering enda en gang til 7-8. Vi får den også i repetisjon. Bjørn Kolsrud altså, som skal spille mot Kanada han også. Så ser vi kølla til Espen Sjampo. Irriterer såpass mye at det blir goal. Helt på slutten tok Vålinga ut keeper, og Espen Sjampo i aksjon igjen. Nummer 41 se her. Går rundt ut til Petter Thoresen, og bare 37 sekunder før full tid så reduserer han til, eller utligner til 8-8. Dermed ble det sudden death. Etter at stjernen hadde ledet både 7-3 og 8-5 i kampen. Men slik ishockey. Begge lag hadde sjanser, men ingen greide å score. Dermed ble det 8-8 og poengdeling i stjernehallen. Litt etter